Da skal vi se på et kanontilbud fra læringsressursen Hvor artig. Vi kan bevege oss bort fra denne nyhetsoversikten, altså logge oss inn på nettressursen. Hvis vi da skriver kanon oppe i søkefeltet her, så ser vi at vi får opp en del sanger som vi da kan synge i kanonform. Hvis vi da laster inn nedersen, anti-jantelov, så ser vi at vi får skjermen her i to skjermmodus. Vi har to sider vi kan synge på. Vi kan starte den her, og så lytter vi på første del som vi finner på her, og så har vi del 2 etter hvert. Først en liten kort intro her, før vi går inn på del 1. Går vi over på del 2. Det var stort sett C-dur-skala, og synger vi sammen. Som sagt, sånn ser da det bildet ut hvis man ønsker å synge sangen her i kanonform. Da kan man velge å dele klassen eller skolekor i to. Så synger de del 1 i gruppe, og så synger andre grupper, da, for eksempel del 2. Så har man da ulike sider på skjermen man følger med. Vi kan gå tilbake til oversikten her igjen. Kanon eventuelt å laste inn som ligger øverst her. Fiddly bom. Bom. Der ser vi at vi har også delt skjermen i to skjermmodus. Der kan vi da synge vers og refreng i kanonform. Her får vi da presentert melodien først. At man lærer refrenget godt på øret. Man kan eventuelt velge å skru opp melodiføringen litt da. Ta ned litt kompet. Verset. Skru opp kompet litt igjen. Ta ned litt melodiføringen. Så er vi tilbake til refrengen, men så ser vi nedpå her at vi kan dele opp selve sangen da. Så hvis vi hopper fram til refreng og vers samtidig, starter den litt før der, så kan vi gå inn der og spille da samtidig. Da ser vi at vi da kan synge de to delene, altså vers og refreng, samtidig i kanonformen. Det tror jeg var det hele, så da er det egentlig bare å oppfordre til at man går i gang med å synge kanonsanger.